Memories go back, memories go back. Det jo endelig mulighet til å jobbe ute. Og har noen oljemalerier, et lite prosjekt som begynte på til utstilling i Trondheim som aldri ble ferdig. Så jeg skal gjøre en revival på det prosjektet. Male litt med olje. Ja, det er det. Det jo det bestefaren til Felix var råest på. Så her tenker jeg at Felix får muligheten å skinne litt. Men nå det jævlig dyr maling da. Så hvis det blir feilstrøk, så trekker du for lønna di. Ikke det. Tanken var egentlig bare å gjøre det her litt grisete. Vi tenkte å male med hendene. Så har vi 2 feite custom gullrammer som koster en halv årslønn som skal på de verkene her. På tide å kjøre på med litt olje igjen. Det jo skyggen som har vært min læremester på olje. Jo, så har jeg fått noe sånn marmorpulver fra Karobi. Det kvernet Carrara-marmor. Ok, det høres fancy ut. Mel, hvitt mel, harina liksom. Jævla bra. Så det her blir jo på en måte forkastet nå, det vi begynte på der. Bruker jo bare det som grunning egentlig. Det bra grunning da. Fordi jeg likte den der, altså. Ja. Man bygger liksom bare lag på lag da, så med olje så trenger du litt mange lag. Men den her så litt mer sånn nachspiel. Ja, den var det Felix som hadde. Jeg vet ikke, men akkurat som når vi maler med olje, får jeg ekstra lyst til å kødde mye med Felix. Vi skal egentlig basically bare lage 2 fadinger, og komme i gang med det, Felix. Skal vi helle øl når vi i ølglass, eller lever så ikke vi reklamerer for alkohol for kids og sånn? Ja. La oss gjøre det. Champagnebrus. Cheers to the ones that we got. Blå nede og rød opp, eller? Ja. Det blir fett da. Fuck opp systemet litt. Blå oppe, nede? Ja, begge deler funker. Det lettere å selge hvis man tar blå oppe da. Det ikke det. Det bare piss. Tror det kommer til å bli et helvete å selge uansett, det. Ja, det gjør det nok. Og grisete fingre. Vi maler jo ikke det her for å selge det. Nei. Vi maler jo det her for å skape noe helt nytt, og teste noe helt nytt, og utvikle historien til maleriet, utvikle den i en ny retning. Da det fingermaling, da. Jeg er ikke 100% overbevist, men det blir gøy å prøve. Lekkert! Det kommer til å ta hele kvelden. Nei, det her går fort det. Og så bare smøre litt på kanten, selv om det helt unødvendig. Ja, det var det 3 uker senere, da var vi her. Nå er det tørt og fint, i hvert fall. Alt utenom oransje. En eller annen grunn så tørket den litt saktere enn de andre. Så vi back in biz. Nå er det i hvert fall varmt. Siste gang så sto vi her i jakke og frøys. Bare mikse opp noen farger og få det her ferdig, ass. Og så ser jeg for meg at det må bli liksom et bra foto ut av det hele, da. Dette første gang jeg kjører linolje i olje. Men det bra å ha mer olje i de ytterste lagene for at malingen ikke skal sprekke opp når maleriet blir gammelt. Og det maleriet her skal jo bli noen 1000 år. Der 1000 spenn og 15 minutter med røring, skjønner du det? Røre marmorpulver, røre liquid, røre inn linolje, og fy faen, mikse farger. Og så skal det bare rett over på noe liksom basic fingermaling, ass. Det som kult med det her, er liksom å se om du klarer å male de mest tradisjonelle motivene fra renessansen og kunsthistorien, og egentlig kunst generelt. Billedkunst generelt, og klare å gjøre det her fett og funky, liksom. Klare å få det her til å poppe på veggen. Så folk bare ser at ja, det der var fint og klassisk, men det er noe helt nytt og helt crazy likevel. Det er liksom målet, da. Jeg har trua, eller jeg vet jo egentlig at det går. Jeg har jo alltid full kontroll, har ikke det, Felix? Stålkontroll. Skal jeg fortelle deg en sann historie, Rune? Jeg ble jo født med
navlestrengen 2 ganger ut hodet. De så det på sånne røntgenbilder. Og da er det ofte stor sjanse du blir kvalt når du går ut, for da strammer han seg når du går ut. Så bare, er det mulig han blir kvalt når noen kommer ut og sånn? Ja, det de ikke visste var at når jeg kjente at fødselen pågitt, så bare beit jeg over den navlestrengen, så bare reiv jeg den i to, så bare svømte jeg ut i butterfly. Og bare, what's up, motherfuckers? Tror man jeg hadde blitt litt sjalu. Jeg tror Monet hadde tenkt sånn, wow, her er du inne på noe. Kanskje du skal få det litt mer grøtete. Og så er vi i mål. Felix ser ikke ut som jeg gjør noe. Det ser ut som man bare står i blinde og trykker altså, på farger, og så egentlig så står man og Felix står og tar masse avgjørelser. Er det for tett, er det for spredt, er det for jevnt? Skal det være enda mer random mønster, eller skal det være noen clusters? Liksom. Men jeg synes det blir dritkult. Jeg digger det. Jeg tror det kommer til å se fett ut med den rammen nå. Den siste jævelen tar vi i morgen, Felix. Ja. Bra jobba. Får hvile hjernen litt. Ja. Så der er de 3 fargene vi skal bruke. Og så skal vi bare lage fading på de strekene som er der nå. Se her. 150 spenn i oljemaling allerede. Så si du har kjøpt kanskje 1 kilo magenta oljemaling, ikke sant? Og så vet du at den er jævla dyr, så skal du kutte opp den for å få basically dobbelt så mye. Så tar du 50% liquid, 50% marmorpulver. Så rører du dette sammen godt og lenge til det blir en helt smooth blanding. Og vips, så har du dobbelt så mye magenta oljemaling til halve prisen, og brukerne har ikke sjans å merke forskjell. Nei, det her blir dritbra. Ewa! Om vi gjør bare som vi gjorde på den til duer, og bare går med en pensel og sånn highlighter bare sånn noen steder. Der Ikke pensel, vi må kun bruke fingrene. Vi kan gå med lillefingeren. Ja. Det skal være fingermaler i 1 og 2, liksom. Det er viktig. Ja. Så folk i fremtiden sånn, yes, det er jo fotorealistisk stjernespagetti. Hvordan malte de her? Ja, de malte med fingrene. Yes! Det er ekstremt. Folk har bare sett sånn dritkjedelig AI-kunst og... Jeg står i mal med fingrene. Og så går de på museum for å se det her. Det er vakkert. Du må ta under på den der også. Ja. Jeg har ikke tatt. Jeg så det. Du må ta over på den der. Ja. Det var ikke ment som et påpakk, det var bare ment som en vennlig kommentar, Felix. Du må ta over her, altså. Det var ikke... Det her begynner å se greit ut, da. Ja. Takk. Er det nesten bra? Du er frekk, du. Er det langt etter Felix-dagen i dag? Det er det. Er ikke det hver dag? Er på nesen. Det kjennes jo som det er på nesen. Levi bare ler av meg. Se på den, da. Knuckles. Right, man. Shit, I love it. That's a talent, man. Skal vi ta den med inn, Felix? Ja. That's a
Og så må vi ikke skrape på den her, for det må tørke en måned eller 2. Da tar på oss Felix på med mikken igjen. Sånn. Uff. Ok, så nå må vi bare finne de hos Felix. Jeg vet at du begynner å bli sliten nå, så jeg skal ta styringen. Men jeg må ha det bildet at du røyker pipe foran oljemaleriene. Så tenker jeg en står på bakken, en henger på veggen. Setter vi en av de røde godstolene inntil. Du fyrer opp en pipe. Pøffer så mye du klarer uten at brannalarmen går av. Foto. Så har vi det. Så er det hjem. Så er det hjem. Klokka er 11:30. Klokken er 11:30. Kom inn nå, gutten min. Tørka deg de tårene og spist brødskiva di, og så får vi opp disse bildene på veggen. Det var veldig bra. Nei, så han ser liksom ut som en kunstsamler fra tidlig 1800-tallet, eller kanskje til og med 1700-tallet, jeg vet. En kunstsamler fra 1800-tallet, Felix. Har du looken inne? Ja, med Converse. Okay, good. Nå kan vi ta ett hvor jeg kommer inn her. Ja. Kan vi investere i dette her? Look at this handsome fella. Klarte å overtale meg til sleiken til slutt. Så ghetto-setupet. Jeg ble veldig fornøyd med bildene. Det ligger på en sånn hårfin balanse mellom å være super-tacky og super-classy. Man kan lure på, er de gamle, er de nye? Det er litt sånn. Ja, jeg synes det funker. Men det er jævla digg å bare se det ferdig.